Nei, men jeg tror Mourinho, han ber jo om å få sparken. Altså. Hei, Anna, så lang tid du har brukt hjem fra skolen. Hvis du skynder deg, så rekker du middag. Jeg er ikke sulten, jeg, så jeg spiser bein. Nei, vi får gå til middag, Bida. Det å bli ransaket og kroppsvisitert på en institusjon, uansett om du har noe eller ikke, så vil de jo motsette deg. For hvis du har noe, så vil du motsette deg for at de ikke skal finne det. Og hvis du ikke har noe, så vil du motsette deg fordi at du blir mistenkeliggjort for noe du ikke har. Det er noe som er nødvendig, men det er ikke noe som er gøy. På noe som helst vis. Mette, er det nok? Dersom de voksne har god grunn til å tro at du gjemmer ulovlige ting på rommet ditt eller på kroppen, kan du bli kroppsvisitert, og rommet ditt kan bli ransaket. Under kroppsvisitasjonen kan både du og de voksne kreve at to voksne skal være til stede. Under ransaking av eiendeler og rommet ditt har du rett til å være til stede. Mette, Sigrun. Dere kan bare fortsette å dekke på dere. Det er Anna igjen. Jeg lurer på om dere skulle gå og sjekke om hun har fått med seg noe hjem fra byen. Hun så akkurat ut som sånn som hun gjorde sist hun kom hjem ruset. Ja. Nei, vi får bare gjøre det da. Ja. Så tar jeg ut. Det tar ikke ut sånn at det blir bra. Dig. Stikka. Jeg vil ikke ha besøk. Jeg sa stikka, dette er mitt rom. Ja. Men Anna, nå ser du rusa ut. Hva ruser du deg på? Ingenting. Jeg har sluttet med stoff. Du ser akkurat ut som sist du hadde rusa deg. Jeg ser det på øynene dine, Anna. Jeg synes det er ganske varmt her. Det er ikke helt vanlig å gå med flere jakker på seg. Og så har vi fått svar på urinprøven, og du har testet positivt på hasj. Sist gang du ble tatt, så hadde du gjemt noe på rommet ditt. Nå må vi sjekke rommet og klærne dine, ok? Jeg har ingenting. Ja, men da har du heller ikke noe å være redd for. Så da sjekker vi deg, og så slipper du å være mistenkt for noe du ikke har gjort. Det der har dere faen ikke lov til! Jeg har fullmakt fra leder, så da vet du at vi har lov til det. Du kan starte med det du har i lommene. Du rører meg ikke, drittkjæring! Du, Anna, nå setter du deg ned på sengen. Så kan du ta ut det du har i lommene dine. Faen! Hvis vi har sterk mistanke, så vet du at vi har lov til å sjekke deg, ok? Du kan starte med alle de jakkene du har på deg. Du trenger kanskje ikke tre jakker når du er inne. Så kan du tømme det du har i lommene. Greit. Sånn, fornøyd? Ja, men så må du vise oss det du har på ryggen nå. Den er ikke min, altså. Jeg bare passer på den for noen på skolen. Ja, men nå er det du som hadde dette brukerutstyret på deg. Den er jo nettopp brukt. Har du noe annet som du også bare passer på? Eller skal vi ta en sjekk? Greit. Jeg har en klump der. Dere kan bare ta den. Men jeg kommer til å få kjempeproblemer, og da er det deres feil. Du, denne her må vi levere til politiet, du vet det. Men vi behøver ikke si navnet ditt, altså. Så kan vi ta dette her senere. Ok, men vi må ta en alvorlig prat om dette. Det er ikke greit at du har narkotika på rommet ditt. Og så ser du ikke nykter ut heller.